Jeg på rett vei, men jeg roter litt. Men det jo smukt å gå seg vilje. Sånn hele livet er, ikke sant? Ja. På rett vei med litt sidespor. Det er morsomt, ikke sant, for oss alle. Er han autentisk? Ja, det er liksom veldig besatt av. Er han beduin, eller er han jævla utkledd? Moren min var en sånn dedikert leser, da. En fascinert leser. Og begynte å høre dårlig. Og hun elsket krim. Og var trønder. Elsket Unni Lindell. Og så, fordi hun ikke hørte, så fikk hun sitte i et fullt venterom. Og så kunne hun si... Det kan da ikke være så vanskelig, Tove, å få til en krim. Ikke sant? For det er underklart, og det er ikke noen som... Og det går så elegant, og så jeg alltid synes det var litt pinlig, ikke sant, med skriving. Ja, ja, ja. Så, sånn. Ikke her, ikke sant? Men hun, både fordi hun var gammel og fordi hun hørte story, så... Hun hadde... Det var så flott da, før hun døde. Så skrev hun en lille... Hun skrev to ting til meg. Det ene var...